alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og vi skal åpne månedens veggisboksen. Vi fikk den i posten i dag, så vi har bare sånn, ja takk. Vi vil åpne nå, og nå med en gang. Oi. Spennende. Vi begynner med den her. Ja. Raske retter. Kjekt å ha. Liker det. Økologisk brokkolisuppe med grønn spelt. Og så kan du ha sånn chorizo-pølse. For det står sånn tre tips til smakfulle variasjoner. Du kan ha blåmuggost oppi. Det har jeg i kjøleskapet. Chorizo har vi i skapet. Ja, og vi har også den vegetarianske chorizo. Det har vi. Kanskje vi skulle prøve det da. Så vi kan faktisk gjøre det helt vegansk. Jeg er ikke noe sånn vegansk. Kjempeglad i brokkoli, men jeg lurer på om jeg har spist brokkoli-suppe. I hvert fall en variant, og den var god. Vært å prøve. Så jeg kan spise den her, jeg. Jeg går ikke for det som ligger øverst, jeg går for det som ligger i bånd, fordi at det var så stort. Er det bare meg, det ser ut som hundemat. Det gjør det. Men det her er, hva er det, soya rinderfilets. Finner jeg, Guro. Ja, men det står på tysk. Altså, det er jo bare, det er noen soya-greier. Altså, det er jo kjøtterstatning. For dette bildet på forsiden er jo grillspyd, eller sånn. Spennende, for de skal koke i 8-10 minutter i vann med grønnsaksbuljong, klem deretter ut vannet. Stekes og krydres, eller ha i gryteretter og lignende. Jeg tror det at for oss så hadde den kanskje lønt seg å ha sånn her i gryterett. Ja. I hvert fall første gang vi smaker, for det så jo ikke godt ut. Jeg trodde, jeg trodde det var tørka sopp eller noe sånt, fordi det ser, det ser ut som sånn beef jerky type lignende. Men spennende, så kan man alltid ha det. Det her kunne man hatt i den der jegergryta di som du lager, vet du. Det har du godt av. Hoho, godteri! Det her er ikke norsk, men det er vegansk sånn vingummi-godteri med fruktsmak, er det jeg får fra posen da. Og vi har laget, eller vi har ikke laget, det har vi absolutt ikke. Vi har fått en type sånn her før, og den var veldig god. Jupp. Den forsvant ganske fort i hvert fall. Det kommer de her til å gjøre også, for det er da det samme, bare at det er sånne cola-flasker. Og da selvfølgelig helt vegansk. Altså, colaflasker er jo noe av det beste godteri som finnes. Så en pose med sånn, gjør ikke noe. Så har vi fått en sånn liten boks som ser ut som en sånn mini Ben & Jerry-boks. Men det var det ikke, heldigvis, for den hadde jo bare vært... Det var ikke is. Nei, den hadde jo vært smeltet uansett. Det her er Kartex Shiitake Vegetarian Pate. Så det er altså... Sånn å ha på brødskiva? Ja, det er sånn å ha på brødskiva laget av shiitake-sopp. Altså, for det første, altså jeg har ikke smakt det før, men bare pakningen på denne var genial. Jeg skal innrømme at det første jeg tenkte, det hadde vært godt med bacon på. Men hvis man skal gå for å være vegansk, så kan man ikke tenke at det var godt med bacon på. Men det her kan jo faktisk, det ser jo veldig godt ut. Det ser litt ut som leverpostei. Ja, absolutt. Få prøve det på brødskiva. Så har vi fått Gnaw on Nature Chocolate Golden Berries. What? Det høres ut som det er bær, som er dekket av sjokolade. Bær med sjokolade. Posen er liksom ikke, det er ikke gjennomsiktig noe, så jeg får ikke sett. Men det er i hvert fall vegan, soya, uten soya og uten refined sugar. Veldig fint sånn snacks da. Ja, snacks, veldig bra. Så friker jeg litt ut her, for vi har fått en lipbalm, og det her er ikke hvilken som helst lipbalm. Jeg og Guro kjøpte dem her i Sverige en gang, bare vi kjøpte dem med apelsinsmak. Det her er med black cherry, og det er en hurrav, eller det er jo hurraw, så hvem vet også om man skal si det her. Men de lipbalmene her er utrolig bra. Guro vet fortsatt hvor sin er, sånn halvveis i hvert fall. Jeg vet ikke hvor min er, så jeg tar den her. Da tar jeg den, ja. Ta den, du skal få lov. Jeg vet ikke hvorfor jeg lukter. Kan du fortelle meg om han lukter noe? Han lukter ikke masse. Det står at han skal være tinted, men... Åh, han smakte godt, da. Skal jeg at du skal spise den, men... Nei, det er kanskje en litt grann farge. Ja. Åh, den... Yay! Den siste tingen i... Nei. Nei. Det lå en ting der også, gutt. Den nest siste tingen i Månedens boks er en Crispy Cornflakes Rice Cocoa. Og det her er fra Viviani. Det er sikkert en sjokolade, ser det ut som. Det ser sånn ut. Det er nok... Det ser ut som det her er også. Ja, jeg tror det...
Det er en cornflakes sjokolade. Ja, for her også står det Rice Choc Bar Original fra Zero Zebra. Ja, så det er vel sjokolade barer da. Og det gjør jo ikke noe. Det er godt det. Den her er organic, fair trade, glutenfri og vegansk. Ja vel. Sjokolade er sjokolade, folkens. Det eneste er at her så står det kan inneholde spor av nøtter, melk og gluten. Ja, det står her også kan inneholde spor av nøtter og melk. Da er det nok jo vegansk. Nei, men altså, hvorfor de skriver det er gjerne fordi at det kan hende at det blir laget i samme, for eksempel maskiner, eller samme rom da, som ting som inneholder melk og nøtter. Så hvis du er litt sånn kjempeallergisk, så må du holde unna. Ja. Det er ikke det at de tilfeldigvis har fått blandet inn en mandel eller en dråpe melk i dem, det er at det kan produseres på samme sted, og da de som er kjempeallergiske må holde seg unna alt sammen, liksom. Mm. Den er grei. Yes. Igjen, veldig, veldig bra boks. Jeg er superglad for lipbalmen, og så er jeg veldig spent på ostepatéen og... Det er ikke ostepaté. Nei, ostepaté. Sopppaté. Og den soya-kjøtt-greiene. Jeg vet også om en som kommer til å bli veldig glad for at vi har fått litt sånn vingummi og sjokolade og sånn. Og det er mamma. Og hun kommer hvert øyeblikk. Yes. Så må vi jo da igjen si en tusen, tusen takk til Veggisboksen som sender oss de boksene her sånn at vi kan dele med dere hva vi får og prøve ut alle disse spennende tingene. Så tusen takk, Veggisboksen. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her. Vi har linket sidene til Veggisboksen under i infoboksen, sånn at dere kan gå inn og lese mer og abonnere selv hvis dere vil det. Abonner på kanalen vår for å få med dere flere videoer, og så snakkes vi. Ha det! Ha det!